Velkommen til en annen verden. Another også, world. Også kalt Another World. Dette er første episode, den offisielle episoden slår ut nå. Jeg vil si det, jeg vil si det. Ok, du vil si det. Av kanskje vi gjennomfører. Vi har et navn. Vi har endelig et navn. Det tok sin tid, men ja, vi har et navn. Ja, nei, nei, dette er første episoden vi spiller inn. Ja, det tok sin tid i form av minutter. Ja. Vi skal spille, vi skal starte hele serien med å spille et av mine favorittspill. All time favorite favorittspill. Another World, 15th Anniversary Edition. Vi skal spille med litt sånn enhanced. Jeg har faktisk aldri runnet dette spillet. Jeg har aldri spilt det selv. Du har aldri spilt? Ok. Jeg har sett det dette mange ganger. Dette visste ikke jeg på forhånd faktisk, men ok, det er kult. Jeg har sett det mange ganger, men jeg har aldri spilt det. Kult, da kommer du til å få en experience of a lifetime. Vi skal spille med litt enhanced graphics, siden det er en sånn Anniversary Edition. Vi skal spille litt høyere oppløsning og så videre. Jeg ser det her. Yes, da setter vi bare i gang. Vi kommer til å prate litt og se litt. Eric Chahi, det er han som lagde også Heart of Darkness, er det ikke det? Er det det coveret med den teaterscenen? Ingen annen. Ok, okay, det var det eneste jeg husker om det spiller. Heart of Darkness er det spillet med en lille guttungen som har sånne popcorn-kurv på hodet, og så skyter han en sånn elektrisk lasergun. Så er det masse sånne mørke monster som prøver å spise han. Da vet jeg ikke. Han redder bikkja si. Jo, er det en bikkje med? Eller, ja. Eller, ja, ok. Det er en skikkelig stygg bikkje. Jo, da tror jeg vet faktisk hva det er. Sånn rød håret. Jeg husker bare kobre, og det er en teaterscene, og så er det mørkt. Jeg finner ut om han har laget det. Hvem er det som har laget Heart of Darkness? Det er nok Eric. Det er kanskje Eric. Se på han, Ginger Kid. Ah, han er Ginger han også. Ja. Han også? Det er også Heart of Darkness Kid. Jeg er ganske sikker på det, sikkert. Jeg husker bare helt feil. Ja, yeah, by the way, det er jo laget av en kar da, som må jo nevnes, dette spillet, av Eric Chahi. Alt er jo laget av, Er det Chahi eller Kahi? Jeg sier Kahi. Han er fransk hvertfall, det vet jeg. Da er det sikkert Kahi. Eric Chahi? Ja, men de sier ikke H i Frankrike. Åja. De sier... Eric... Eric Chahi. Eric Chahi. Oi, det var veldig smooth, den der muspegeren. Dette er litt tøft. Run Project 2, 3. Ikke 23. 23. Room 3, room 1. Where is room 2? Ja, men hvor er det? Ja, det er litt artig da, fordi det er jo faktisk ting som... Synchrotron! Dette er jo en partikkelakselerator. P-Omega 1? Åja, det er en partikkelakselerator. Okay. Yes, det er litt tøft, fordi dette er jo ting som faktisk er real. Det er based on a true story, det er jeg sikker på. Ja, jeg liker på den viser liksom sånn... Det skjer med... Ja, ja, of course. Det må jo være litt visuelt. Selger han brus på PC-en sin. Og så tar han seg en... Soda of your choice! Jeg vet ikke. Flux Shield Racetrack, what? Er det Rice? Real Race, det står Racetrack? Åh, Ferrari'en. Jeg ser også... Jeg tror faktisk... Ja, det er det. Jeg tror også faktisk Behind the Scenes'en ligger ute på YouTube. Bare å laste... Nei, bare å se på den. Hvis ikke, så følger han med i Anniversary Edition, som vi spiller nå. Vi spiller lovlig versjon, det skal sies. Vi spiller lovlig versjon, det er ikke noe piracy. Nei, det er ikke. Wow! Den er dårlig isolert hvis lyn klarer å penetrere bakken så langt. Veldig dårlig. Og så forsvinner den. Sånn gun. Tykker du at det er et svært hull der hvor den forsvant? Ja. Hva var det lille hullet som gikk inn i veggen? Hvor er det på? Da spiller vi, by the way. Da er jo spillet i gang. Det er det ikke... Cinematic. Se på den skummelen monstre! Ja, da er det ikke så veldig skummelt for oss da, men... Da du var 12 år, eller hva du var, da... Ja, det er faktisk... Dette er et av de spillene jeg husker jeg hadde maleritt om, når jeg var liten. Fordi det er monster. Så det på siden. Helt til venstre dukket den der tentaklen opp. Her? Utenfor bassenget? Nei. Der, ja. Skal vi vise hva som skjer? Ja, forfølge det. Nå må vi vise alle de morsomme tingene vi spiller. Vi ser... Sniker seg opp. Kebab! Access code kebab! Nice. Konge. Ja, fordi ikke sant, greia er at vi blir da teleportert til en annen dimensjon, eller en another world. Og så kommer det tentakler fra vannet.
logisk. Nei, Heart of Darkness. Er det ikke Heart of Darkness? Det heter det jo game. Heart of Darkness video game. Husker ikke jeg har kontroll. Hva er det du mappet til Sparta? Der, ja. Vast og JK. Stemmer. Ja, vi spiller med. Så du har fått tre bein på et punkt her? Wow! Det er litt sånn Prince of Persia over det hele. Mm. Det klatten her. Seriøst, dette her må jeg bare vise dem. Åh, herregud. Dette må jeg vise dem, fordi dette er faktisk ganske heftig. Dette hadde jeg marit om da jeg var liten. Dette var dritskummelt, det som kommer til å skje nå. Det er ikke noe skummelt for dere nå, men for meg så var det dritskummelt da jeg var liten. Det var faktisk... Det var... Fortsett kebab. Det var veldig skummelt faktisk da jeg var liten, akkurat det der. Og greia på et Super Nintendo, så er det også lydeffekter på det der. Det er sånn liten musikk. Det er sånn... Turururur! Se på det monsteret. Det er faktisk ganske kult. Så du kan hatt det her plutselig. Men... Da får vi bare sparke. Det er sånn... sparke! Da kommer jeg på taket. Husker du at du spiller sånn Inuit, eller? Nei, ikke sånn veldig. Jeg husker det ganske greit, men... jeg tror nok aldri jeg gjennomførte det helt når jeg var liten. Det kom jo ut til Android. Og iOS, nå i nyere tid, som en, det tror jeg var 20th anniversary faktisk, når det kom ut på nytt, og da spilte jeg det. Dette er 15th anniversary? Dette er 15th anniversary, ja. Ja, men hvorfor er det 20th anniversary? Fordi dette kom ut for noen år siden. Og da kom det ut en enda ny igjen? Ja, tror jeg. Og da, men, altså, men 20th anniversary inneholder da at det faktisk kom ut til iOS og Android. Oh, ja, det var det som var hele edition da. Okay. Dette her er jo bare en enhanced... Ok, det der var faktisk drit creepy. Og her er juksing. Og her også, her mangler musikken for det. Hvorfor skal det være musikk der? Og så må du fortsette å løpe her. Ja, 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 ja. Hva? Der kommer den. Oi. Så... Hei. Ja, det er akkurat det han mener å si. Det betyr ikke kiddene. Creepy ass folk da. I know. Shit. I know. Og her også, her er nok en negativ ting jeg må nevne. Jeg vet ikke om dette har blitt forbedret i 20th Anniversary Edition til iOS og Android. Mm. Men her mangler det musikk. For her er det egentlig musikk. Og jeg vet ikke hvorfor det er med. Vi kan dobbeltsjekke options da og se om vi har slått av med. Her skulle jeg egentlig være musikk. Det kommer ikke stemmen hans. Hva er han sier igjen? Her er det voice acting i spillet? Voice acting? Ja, de ser ikke gåseøyne da. I gåseøyne. Han sier... jeg tror han sier... Babushka. Babushka. Eller noe. What? Her spiller du da? Ja. Ja. Kan fortelle hva jeg gjør da. Nå driver jeg... Jeg svinger på den. Skal du treffe han duden der nede? Amorska, amorska. Yes. Og så, Matuba. Matuba. Jeg kommer ikke til å glemme den der. Matuba.